God morgen igjen. I dag så venter jeg på Maria, for Maria, jeg skal få lov til å sitte på med Maria, for Maria skal på trening, og hun trener rett i nærheten av jobben min, så det er jo bare kjekt. Men jeg har vært ute og sjekket posten, og for det første så har jeg fått pappa-hjerteboka. Jeg bestilte meg den her på bokkilden, for jeg synes det er like greit å ha den i pocket-utgaven, liksom, så jeg bestilte den der. Og jeg gleder meg så sykt til å lese den her. Dere vet det at Pappahjertet er min favorittblogg å lese. Og jeg tror hvis noe jeg regner med at den boka her er like morsom som bloggen hans, så da blir det bra. Vi har også fått brev i posten. Det her, den kom fra Sverige. Jeg skal bare snu dere sånn at dere kan se hva vi har fått. Konvolutten har vært gjennom litt. Har vært kjøretom, men det her, vent litt. Det vi har fått i posten er fra Martin i Sverige. Han ser på videoen vår og var så snill at han hadde lyst til å sende oss de to bladene her. Når vi hadde glutenfritt serien vår, så brukte vi et blad som inspirasjon til mye. Han har sendt oss nå to vegetarianske blader med masse oppskrifter i, som jeg gleder meg til å sitte og se gjennom og finne ut, så vi kan lage litt videoer. Og det var bare så utrolig snilt av Martin, så tusen takk. Nå skal jeg ta et bilde på Snapchat og sende det til den, sånn at jeg kan takke den der også. Hello! Jeg ser veldig oversminket ut, ikke oversminket ut, men jeg ser veldig sminket ut plutselig. Det er fordi at jeg har filmet søndagens video. Nå skal jeg ta meg en drikke. Det er apelsinjus i en kul flaske. Nem. Så nå har jeg har tre kvarter på meg til å redigere videoen før jeg skal hente handlelista hos farmor og så hente Pia. Så det bør gå greit, tror jeg. Så, let's see. Jeg digger den leppefarven jeg har på meg, forresten. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør sånn. Pia er ferdig på jobb. Pia kommer bærende på noe svært nå. Jeg vet ikke hva det går å kjøpe seg nå, da. Ok, det der ligner skremmende likt som en sånn der adventstake-eske. Det trenger vi jo ikke enda. Hva er det du har kjøpt? Adventstake, ja. Ja, det var det jeg var redd for. Hvorfor har du kjøpt adventstake? Det blir jo jul en eller annen gang. Ja, en eller annen gang er helt riktig. Ja, vi er i august. Ganske tidlig i august, egentlig. Ja, det er ikke mange måneder igjen til adventstake-tid da. Nei. Da tar vi en shake. 5 melk, ja. Apelsinsurte, ja. Glass rødbeter, ja. Oppskjert jarlsbergost, ja. Kyllingpålegg, ja. Pospoteter, ja. Frossen laks, ja. Frossen blåbær og bringebær. Ja, men det ligger i isen. Toalettpapir, ja. Bananer, ja. Clementiner, ja. Kiwi, ja. Druer, ja. Tomater, ja. Apelsinjus, ja. Olivenolje, ja. Grønnkål, ja. Paprika, ja. Pose mandler, ja. Og så tatt dem ikke tunfisk i olje, og to løk har vi tatt, så vi bare tar frossen og bringer. Vi har vært så heldige og fått to blader tilsendt. Pia viste dem frem tidligere i vloggen. Jeg har sittet og sett litt på dem nå. For det første, tusen takk Martin for at du sendte dem til oss. Dette er jo kjempebra. Dette er da oppskriftblader for... Oi! Ikke sant? Vegetarisk mat. Og jeg fant sånne chia pudding. Det synes jeg er så godt ut, så den har jeg veldig lyst til å prøve. Og mango smoothie. Nom. Point. Ja, så de bladene her, folkens, forbereder dere på mye bra oppskrifter etter hvert. Du kan jo fortelle dem om bloggserien i november. Da kommer vi til å få bruk for det der. Ja. Du kan fortelle om bloggserien i november. I november så skal jeg og Guro ha en bloggserie der, for en uke av gangen så skal vi prøve oss
som for eksempel, vi skal ha en uke der vi skal være vegetarianere, så skal vi ha en uke der vi skal spise glutenfritt og laktosefritt, og så skal vi ha en uke som veganere, og en uke som det vi ikke vet hva er på norsk, som er, hva er det på engelsk? Pescatarian, tror jeg det. Ja, der man spiser bare ting som kommer fra havet, da. Holdt jeg på å si at du kan, du spiser ikke kjøtt og sånne ting, men du kan spise fisk og skalldyr. Blir det det at i videoene på søndagene, da, så har vi liksom på en måte da levd som det uka før. Og så blir det da at vi har en liten, mest sannsynlig så blir det noe sånn at vi har for eksempel en liten oppdatering fra før vi starter. Og så kommer vi til å filme da alt vi spiser i løpet av uka, og så blir det da en avslutning der vi oppsummerer hva vi syns og sånne ting. Så det skal bli litt spennende. Og da kommer vi i hvert fall til å få bruk for de her. Jep. For jeg har sittet på, og bretta ned hjørnene på noen av sidene, for jeg har funnet masse oppskrifter jeg har lyst til å prøve allerede, så da Det blir sikkert noen videoer før november, og det er ikke det, men det blir veldig kjekt å ha i november i hvert fall. Jep. Da sier vi natta, folkens. Det er på tide å redigere vloggen, og så skal jeg legge meg. Jeg skal på jobb i morgen. Et eller annet skjedde. Hvem vet hva? Men i hvert fall, vi ses i morgen, og så får dere ha en fin lørdag, alle sammen, og så skriv en kommentar om hva dere... Nå holdt jeg på, nå mistet jeg den igjen. Herregud. Skriv en kommentar om hva dere skal gjøre i helgen, så får vi vite litt om hva dere driver med også. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi i natta. Mwah!